Hei alle sammen, og hjertelig velkommen til familiemøtet. I dag er det da barna og ungdommene som skal ha ansvar for hele møtet. Det var jo... Det var utrolig kjekt å se at akkurat du kom hit i dag. Så først så vil jeg bare legge dette møtet i Guds hender. Kjære Gud, jeg vil bare takke deg for at vi får muligheten til å samles her i dag. Jeg vil bare be om at du skal bare beskytte og bevare alle som er i dag. Og jeg bare ber om at du skal legge en trygghet i alle som skal delta. Så ber jeg også for dem som er hjemme og ser på at du bare skal være med dem. Så bare ber jeg om at alle som hører på bare skal åpne hjertene sine. Og at ditt nærvær og din hellige ånd bare skal komme ned og fylle oss opp. Amen. Så jeg tenkte bare å opplyse litt om smittevernregler. Det er viktig at vi holder god avstand når vi sitter i salen, og når møtet slutter at vi har god avstand når vi går ut. Også det med håndsprit, det står ulike hånddispensere på bygget, så det er bare å bruke det. Så nå skal da barna synge noen sanger, så vi skal begynne med Tenn lys, og da skal vi synge to julesanger. Så det er bare å være med. Are we all?
Ja, tusen takk til alle barna som var med og sang. Nå tenkte vi å gå inn i litt lovsang. Så da skal Elevate komme opp og lede lovsangen for oss. Så det er bare å bli med og reise dere og synge med. Thank you.
Men nå det kom han inn. Stort hans navn, opphøyd overalt. Han har all makt, fra solen står opp til solen. Your presence, Lord.
Jesus, du är livet. För du är allt.
tusen takk til Elevate. Nå skal Synnøve komme opp og ha innledning for oss, så det gleder vi oss veldig til. Hei. Da var det jeg som ble bedt om å ha innledninga. Det nærmer seg snart jul. Og det Gud la på hjertet mitt, da, det var Jesus. Han ble født i en stall. Og på søndagsskolen i det siste så har vi hatt om at Guds rike, det er veldig opp ned. Og det at Jesus ble født i en stall, det er på en måte veldig opp ned. For Jesus, han var en kongesønn. Og kongens sønn i våre øyne ville kanskje vært født i et slott eller i et palass. Men Jesus, han ble født i en stall. Han ble født i en krybbe som var matfatet til dyrene. Han ble født i en stall der dyrene ble født. Om Gud har villa, så hadde Jesus blitt født i et slott eller et palass. For i Bibelen så står det at Gud, han kan bøye kongers hjerte, står det. Vi kan lese i ordspråkene 21.1. Der står det: «Kongens hjerte er som bekker i Herrens hånd. Han bøyer det dit han vil.» Så om Gud hadde villa, om det var viktig for Gud eller stort for Gud, så hadde Jesus blitt født i et slott eller i et palass, siden han var en kongesønn. Men det som er stort i våres øyne, det er ikke alltid det er stort i Guds øyne. Vi kan også lese i Jesaja 55, vers 8-9. «For mine tanker er ikke deres tanker, og deres veier er ikke mine veier, sier Herren. For som himmelen er høyere enn jorden, slik er mine veier høyere enn deres veier, og mine tanker er høyere enn deres tanker.» Og da tenkte jeg bare litt på den julefeiringen som vi feirer. I våres øyne, i menneskers øyne, så er det på en måte, når vi tenker på jul, så tror jeg veldig mange tenker på pinnekjøtt og ribbe til middag. Og mange tenker kanskje på riskrem eller karamellpudding til dessert. Og vi tenker kanskje på juletre og på julegaver. På pepperkaker og julemanner. Det er det mange forbinder med jul og julefeiring. Men Gud, han ser ikke like stort på det som vi ser er stort. Så hvis vi skal se på hva som er stort i Guds øyne, så må vi se på Jesus og det han gjorde. For Jesus, han gjorde det som var stort for Gud. Vi kan lese hva Jesus gjorde i Markus 1,35. I Markus 1,35 så står det: «Tidlig om morgenen, mens det ennå var mørkt, sto han opp og gikk ut. Han dro bort til et øde sted og ba der.» Jesus, han sto opp tidlig om morgenen mens det ennå var mørkt, og han ba til Gud. I Guds øyne så er det stort. Vi kan også lese hva Jesus gjorde i Lukas 6,12. I Lukas 6,12 så står det: «Og i disse dager skjedde det at han gikk opp i fjellet for å be, og han ble der hele natten i bønn til Gud.» Jesus, han var oppe hele natta for å be til Gud, og i Guds øyne så er det stort. Vi kan også lese hva Jesus gjorde i Lukas 4,2.
der står det: «I 40 dager ble han fristet av djevelen. I disse dagene spiste han ikke noe, og da de var til ende, ble han sulten.» Jesus, han fasta, og i Guds øya er det stort. Det som er stort i Guds øya, det er ikke alltid det samme som er stort i våres øya. Så vil jeg også lese det som står i Matteus 5, vers 13-16. Og i Matteus 5, 13-16 så står det: «Dere er jordens salt, men om saltet mister sin kraft, hva skal det da saltes med? Det duger ikke lenger til noe, uten til å kastes ut og trukkes ned av menneskene. Dere er verdens lys. En by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Heller ikke tenner noen et lys og setter det under en skjeppe, men i lysestaken. Da lyser det for alle som er i huset. Slik skal dere la deres lys skinne for menneskene, så de kan se de gode gjerningene dere gjør, og priser deres far i himmelen.» Så når vi går mot julefeiring og skal feire jul, så fikk jeg denne påminnelsen fra Gud, at vi må huske å gjøre det som er stort i Guds øyne, ikke bare det som er stort i våre sine øyne. Så når vi feirer jul, så husk å gjøre noe som er stort for Gud. Feire på en måte som ærer Gud. Husk å sette fokus på Jesus. Og det er også der kraften ligger, i det Jesus gjorde. Det er der Guds kraft ligger. Så hvis vi skal være salt og lys, så må vi se på Jesus som eksempel. Ja. God jul! Tusen takk, Synnøve, for det du delte med oss. Det var utrolig bra. Det er liksom juletiden, det å sette fokus på Gud, og det som han har gjort for oss, at Jesus ble født. Ikke bare ha fokus på gavene, eller maten, eller alt det der. Ja, før vi skal ta opp kollekt, så vil jeg lese noen bibelvers. Det første står i 2. Korinterne, kapittel 9, vers 7. «Enhver skal gi slik han har bestemt seg for i sitt hjerte, ikke motvillig eller av tvang, for Gud elsker en glad giver.» Og det andre står i Lukas, kapittel 6, vers 38. «Gi, så skal det bli gitt dere. Et godt mål som er presset, ristet sammen og renner over, skal bli lagt i deres fang. For med det samme mål som dere bruker, skal det måles tilbake til dere.» Det er fint å kunne gi noe tilbake til Gud, for det er han som har gitt oss alt. Gud ser til hjertet, og han elsker en glad giver. Når vi er med på å gi, så er det en fin måte å vise takknemlighet til Gud på. Og de ulike måtene du kan gi på, det er via VIPS, og da kommer det opp på skjermen VIPS-nummeret snart. Og så har vi bankterminal til høyre. Og så kan dere også gi kontant, og da står det to bøsser på hver side. Og vi da skal synge under kollekten. Så Gud vil signe det og den gava som du vil gi. Som tränger där genom mig.
Yes, jeg skal også snakke om Jesus i dag, litt sånn som Synnøve, så det passer veldig bra. Og vi skal snakke om hva Jesus har gjort for oss, og vår verdi, og ulike måter vi kan koble oss på Jesus, nå i advent og tida fremover. Så i fjor jul, så fikk jeg, eller litt før jul, så fikk jeg plutselig ordene «Du må ikke glemme meg» av Jesus. Og det fikk meg virkelig til å tenke og reflektere, da, og fordi at de hadde kanskje fokus på andre ting. Det er jo ofte masse ting som skjer i jula. Og ja, jeg trengte virkelig den påminnelsen, da, å flytte fokuset. Og fordi i jula så er det ofte masse julebaks, det er julegaver og alt sånt der, og det er veldig fint, men midt oppi alt det her, så må vi ikke glemme Jesus. Og mange liker jo å feire dem vi er glade i, men hvis det er en vi virkelig bør feire med iver, så er det Jesus, som er selve grunnen til at vi feirer jul. Og han skal vi, ja, det er han vi skal feire. Så jeg har lyst til å lese i Lukas, kapittel 2, og vers 11-14. For i dag er det født en frelser i Davids by. Han er Kristus, Herren. Og dette skal dere ha som tegn. Dere skal finne et barn som er svøpt i lintøy og som ligger i en krybbe. Og straks var det en skare av den himmelske her sammen med engelen. Og de priste Gud og sa, ære være Gud i det høyeste og fred på jorden og Guds velbehag blant menneskene. Så Jesus, vår frelser, han ble født, og Guds eneste sønn ble sendt ned på jorda her for oss. Og det som Jesus senere gjorde for oss, som vi skal snakke mer om, det forandret. Det endret jo livet vårt totalt. Så vi kan også bare hoppe rett på Jesaja 53, vers 3-8. Og her står det litt om det som Jesus gikk gjennom nå. Han var foraktet og forkastet av mennesker, en smertens mann, vel kjent med sykdom. Folk skjulte sitt ansikt for ham. Han var foraktet, og vi regnet ham for intet. Sannelig, det var våre sykdommer han tok på seg. Det var våre smerter han bar, mens vi regnet ham som rammet, slått av Gud og gjort elendig. Men han ble såret for våre overtredelser. Han ble knust for våre misgjerninger. Straffen for at vi skulle få fred rammet ham, og ved hans sår har vi fått legedom. Vi for alle vill som får, vi vendte oss hver til sin vei. Misgjerningen vi alle var skyld i, la Herren på ham. Han ble mishandlet og fornedret, likevel åpnet han ikke sin munn. Like et lam ble han ledet bort for å slaktes. Slik en sau tier for den som klipper den, slik åpnet han ikke sin munn. Så her ser vi virkelig det som Jesus måtte gå gjennom for oss. Han tok all lidelse og all skyld på seg. Og han var foraktet av menneskene. Jesus, som ikke hadde gjort noe misgjerning, ble likevel, ja, beskyldt og foraktet. Og selv om at han var foraktet, så tenkte han likevel på det, på hver enkelt. Og gjorde det som måtte til for at vi skulle få evig liv. Og det Jesus gjorde, det var et engangsoffer. Blod fra dyr, det kunne ikke ta bort vår synd. Men Jesus, han offret seg en gang for alle. Og Jesu blod, det var nok. Og så da skal vi lese i Hebreerne 10:11-12. Skal vi se. Og her står det først om de prestene nå. Og hver prest står daglig og gjør tjeneste og bærer mange ganger fram de samme offrene som aldri kan ta bort synder. Men etter at han, Jesus, hadde båret fram ett evig offer for synder, satte denne presten seg ved Guds høyre hånd. Og videre i vers 14 så står det: For ved ett offer har han for all evighet gjort den fullkomne som blir hellighet. Så det er sterkt. Og ja, Jesus, han var offerlammet. Han vasket vekk vår synd, så vi kunne bli rein. Og det gjelder også i dag.
Han tok på seg all sykdom, all plage, all lidelse og seier over døden, og han avvepnet makten og myndighetene. Så korset er veldig viktig. Og gjennom ved korset så har vi fått en gave, den største gaven vi kan få, og det er som har like stor betydning og kraft i dag. Og vi har fått evig liv, og vi har håp for framtiden. Vi trenger ikke være redde for hva framtiden bringer, for Gud han er med oss. Og gjennom Jesus så fikk vi også frihet. Vi er satt i fri, og alle lenker og bånd, det er brutt. Så vi er ikke lenger bundet til synd. Og gjeldsbrevet, det er slettet. Og så vil jeg at du skal se for deg en krukke da, som er knust. Og du har kanskje opplevd at en krukke blir knust, og så prøver du å lime den sammen, og kanskje er det noen biter som forsvinner, og det er ikke så lett å få den fin igjen. Men det går an å prøve limen, men den vil på en måte aldri bli helt ny, som ny igjen. Du vil kunne se ripene, og du vil kunne se der strekeren, der det har vært knust. Og det kan på en måte være vårt liv. Av og til så prøver vi å fikse ting på egen hånd, eller vi blir såret. Eller det kan være opplevelser som skader det indre. Og det opplever vi alle, at det kan være tungt. Men Guds liv, det gjenoppretter liv, og det leger alle sår. Så det du går gjennom nå, det kan Gud helbrede og gjøre nytt. Fordi ingenting er umulig for Gud. Og det står i 2. Korinterbrev, vers 5-17. Der står det: derfor, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er forbi, se alt er blitt nytt. Yes. Så vi er en ny skapning. Vi fikk tre inn i en ny pakt. Eller vi har mottatt en ny pakt. Og Jesus han døde ikke bare på korset, men han sto faktisk opp igjen også. Og han seiret fullstendig over døden, og når han sa at det var fullbrakt, så mente han det. Det var sant. Så vi som tilhører Jesus, vi er på seierslaget. Vi forvandrer seier og ferdiglagte gjerninger, og Jesus gikk den veien som vi egentlig fortjente å gå. Men han gjorde det for oss. For hver enkelt. Så vi kan ha håp, og det er håp i navnet Jesus. Fordi vi vet at vi også skal få tilbringe evigheten i himmelen. Så om livet ser mørkt ut akkurat nå, eller om det er mange utfordringer og vanskeligheter, så husk at Gud har en framtid og en plan for det. For det står i Bibelen at han vil gi oss framtid og håp. Og mange ganger når ting har vært vanskelig, og jeg har følt at jeg på en måte sitter fast, og jeg lurer på hva jeg skal gjøre, jeg vet ikke hvordan jeg skal komme ut av situasjonen, da. Så er det bare å komme til Gud, og jeg opplever alltid at Gud kommer med en løsning. Han overrasker, og det går alltid til seier. Og det opplever gang på gang på gang at han har løsninger. Og ja, for det seier i alle ting, og det står det, og det tror de på. Og det er bare seier på korset. Så å bare proklamere seier i ditt liv også. Og ha en vinnermentalitet, fordi vi er på seierslaget. Og minne på det. Yes. Så det er jo flere grunner til at Jesus gjorde det her for oss. Og at Gud valgte å gi sin eneste sønn. Og det er nemlig at Gud elsker det så ufattelig høyt. Og han vil ha en relasjon med det, og han ønsker at du skal holde det nær til han. Og da skal vi lese i Salme 139, vers 13-18. Ja, for det er du som hadde mine nyrer i eie. Du vevde meg sammen i min mors liv. Jeg vil prise deg, for ved fryktinngytende gjerninger er jeg blitt et underverk. Underfulle er dine gjerninger, og min sjel vet det så vel. Mine bein var ikke gjemt for deg.
da jeg ble dannet i det skjulte og kunstferdig knyttet sammen i mors liv. Som foster så dine øyne meg, og i din bok var de alle skrevet ned, de dager som var fastlagt for meg, før en eneste av dem var kommet. Hvor utgrunnelige dine tanker for meg, å Gud, hvor veldig summen av dem. Så her ser vi at det veldig masse godt med oss, og det viser at vi var planlagt allerede før vi var født. Gud han har en hensikt og en mening med hver enkelt. Og han har så gode tanker at det går ikke an å forklare eller begripe det. Og ja, vi er virkelig velsignet med en far som har, som ser en så stor verdi i oss. Så det vil jeg minne også litt om at det er ingen tilfeldighet at du er her i dag. At du ble skapt når du ble skapt. Og at du er den du er, og at du ser ut sånn som du ser ut. For det er Guds hensikt. Og vi er skapt i Guds bilde. Og du har en uendelig stor verdi. Så, hva er det vi kan gjøre for å minne på Jesus i den tida her da, og fremover? Og nå er vi jo i adventstida, og advent det betyr ventetid. Og det å vente på Jesus, vår frelser. Og før Jesus kom, så ser du at folk ventet mot det som skulle komme. De hadde forventning om Jesus og det han skulle gjøre. Og det er noe vi bør ta med oss i dag også. Og vente og forberede oss på Jesus. Og feire Jesus. Så begynn denne tiden her nå og bare ha forventning og håp på grunn av Jesus. Og forvent at han vil gripe inn i livet ditt. Og ha forventet at han vil høre din bønn. Og så vil jeg oppmuntre til å lese evangeliet på nytt. For det er virkelig kraftig evangeliet, og mange har kanskje lest evangeliet mange ganger før og hørt det, men ja, jeg vil bare oppfordre til å ta det innover dere på nytt da, for det er virkelig gode nyheter som er like aktuelt i dag. Og jeg begynte å lese i Lukas evangeliet her om dagen og opplevde at det var veldig spennende å få lese det på nytt, for jeg har jo lest det før, men så fikk jeg se nye detaljer og ting som vi ikke har lagt merke til før. Og det skapte forventning og takknemlighet til det som Jesus gjorde, og til det som han fortsatt gjør i dag. Og så bare be den hellige ånd om å lede deg når du leser, og han vil vise deg nye ting, ting som du ikke har sett før, eller lagt merke til. Og ja, bare ha forventning om det. For det er så lett å ta evangeliet for gitt, fordi vi har hørt det så mange ganger, men det er fortsatt like gode nyheter. Og så, og bruk gjerne tid i bønn den tiden her. Gud lengter etter å bruke tid med det og bygge relasjon med det. Og av og til så kan vi bli motløse, vi kan bli lei når vi ikke får svar med en gang, eller ting ikke går sånn som vi ønsker. Men Gud, han hører det, og han ser det, og han vet hva du trenger til og med før du ber om det. Så bare vær tålmodig, og han ser dine innerste tanker og bekymringer. Så om det er, om du har, ja, om du er ensom, så bare ha forventning om at du skal få venner, eller om du har psykiske eller fysiske plager, så ha forventning om at Gud vil helbrede det og lege dine sår. Om det er andre ting, så bare ha forventning om at det skal skje en forandring. For Gud, han har kontroll, og han vil lede det. Han vil gripe inn, og han passer alltid på det, og han vil aldri forlate det. Så ja, så vi har mottatt verdens beste gave. Og det er frelse, det er evig liv, helbredelse, nåde. Vi har en far som elsker oss, og gjeldsbrevet det er slettet. Så vi, ja, vi får leve i frihet. Og om du ikke har tatt imot den gaven nå, så vil jeg anbefale deg. Det kommer til å forandre livet ditt. Og gi deg håp, et nytt liv. For Gud, han er den samme i går, i dag og til evig tid. Så
For mange nå så kanskje dagene mot jul veldig hektisk. Det masse som skal gjøres. Men ja, prøv å ta imot Guds hvile, eller Jesu hvile, og løft blikket mot han. Og for han er veien, sannheten og livet. Og så vil jeg bare si at ja, Gud velsigner dere i den tida fremover. Ja, tusen takk, Astrid, fordi det du delte med oss. Takk for at du påminnet oss om at vi har fått et evig liv, og at vi har håp og fremtid, fordi Jesus døde på korset vårt, og døde på korset og tok alle våre synder. Og så derfor, sånn som du sa, da, at oppfordrer dere til å være i juletida, og bare bruke masse tid med Gud, og bare lese i Bibelen, og høre på lovsang, og alt det der. Og skape en relasjon med han. Så jeg vil bare takke dere for at dere kom på møte i dag. Så vil jeg bare ønske dere Guds velsignelse.